kommunikasjonsbransjen, informasjonsbransjen og PR-rådgivning er ord som gjerne brukes om hverandre. En kommunikasjonsrådgiver, en informasjonsarbeider og en PR-konsulent jobber gjerne med det samme, og setter organisasjonen de jobber for i et best mulig lys. Kommunikasjonsrådgivere kan jobbe i ulike organisasjoner. Både offentlige bedrifter som kommuner, fylker og stat har egne kommunikasjonsmedarbeidere. Tilsammen har mange private bedrifter. Andre igjen jobber i PR-byråer. Målgruppe og kommunikasjonsrådgivere jobber med er todelt. Den ene er intern kommunikasjon som brukes innad i organisasjonen. Denne har som mål å holde de ansatte orienterte og motiverte. Den andre målgruppen er offentligheten. Målet med denne kommunikasjonen er å bygge et positivt omdømme.